Hei, velkommen til Nordnett. Mitt navn Roger Berntsen, jeg analytiker i Nordnett. I dag har vi besøk av oppdrettsselskapet NRS, eller Norway Royal Salmon. Og vi har besøk av med oss finansdirektør Ola Lo. Ola skal snart presentere NRS for oss. Når det undergjort, så skal vi ta en liten pause og komme tilbake med en Q&A-session. Eller så vil jeg jo, før vi går videre, si at NRS er en av mine foretrukne selskaper på Oslo Børs, og har personlig interesse i selskapet, sånn at det er disclaimer. Og så kan jeg jo bare ta litt om historien til NRS. Norway Royal Salmon ble grunnlagt i 1992, men da var det for å drive salg og markedsføring av oppdrettslaks. Siden den gang har selskapet utviklet seg betydelig. Det har blitt et relativt stort lakseselskap, men ambisjonene stopper ikke der ifølge selskapet selv. Målsetningen de neste 5 årene, det er å bli større, men ikke minst å utvikle seg til å bli det mest lønnsomme lakseselskapet i Norge, og hvor fokus på miljø og bærekraft er i førersetet. Ok, Ola, da overlater jeg ordet til deg. Tusen takk, Roger. Da har jeg fått gleden av å presentere Norway Royal Salmon. Som Roger sa, så heter navnet mitt Ola Lo, og jeg CFO i selskapet. Dagens agenda er følgende. Og først så skal jeg si da litt sånn overordnet om konsernet Norway Royal Salmon. Vi er et oppdrettsselskap som har MTB på litt over 35 000 tonn per dato. MTB det regulerer egentlig produksjonskapasiteten i Norge. Det står for maksimalt tillatt biomasse, maksimalt tillatt antall tonn du har lov til å ha i sjøen til enhver tid. I år så har vi estimert at vi skal slakte 37 000 tonn. I tillegg til vår egen oppdrettsvirksomhet, så har vi noen tilknyttet selskap som vi eier mellom 34-38%. Tre av de selskapene her er oppdrettsselskap i Norge, som til sammen har 11 lisenser. I tillegg så kjøpte vi 50% av et islandsk selskap i slutten av 2016, og det heter for Arctic Fish, og per dato så har de lisenser for 11 000 tonn. Vi ble stiftet som et tradingselskap i 1992. Det selger jo da vår egen laks ut i verden, men kjøper betydelig også volum av laks fra andre oppdrettsselskap i Norge. Vi selger til mer enn 50 land hvert år, og i fjor så solgte vi 90 000 tonn. Her er vekstgrafen vår, som viser egentlig den historiske veksten vår, fra 2011 og frem til nå. Den blå delen av søylen er jo da vårt eget slaktevolum, som vi da estimerer skal være 37 000 tonn i 2020. Og i tillegg så vår andel av slaktevolumet i det tilknyttet selskapet i Norge estimerer vi skal være ca. 4,5 000 tonn i år. Og vår andel av slaktevolumet i selskapet på Island estimerer til 4100 tonn i år. Så til sammen er totalt vår andel av slaktevolumet vil da være 45600 tonn i år. Så har vi en søyle på høyre som vi har kalt for milestone, og som er første måte milepælen vår for et årlig slaktevolum ut fra de lisensene vi har i dag. Norway Royal Salmon har et stort fokus på bærekraftig produksjon. Vi har det første målet er at alle våre lokaliteter skal være ASC-sertifisert innen utgangen av 2022. Per dato så er 80% av lokaliteten sertifisert. ASC-standarden, det er den mest vanskelige sertifiseringen for næringen å oppnå, som har fokus da på en bærekraftig produksjon og en ansvarlig produksjon. Og vi tror på at en bærekraftig produksjon, det er det som også gir best lønnsomhet i det lange løpet. Og
for laksoppdrettsnæringen så det sånn at dess bedre biologisk prestasjon man har, som og samsvar med god bærekraftig produksjon, dess bedre lønnsomhet har vi. I Norway og Salmon har en finansieringsramme til vår bank på 2 milliarder. I slutten av fjoråret så konverterte banken 400 millioner av rammen til såkalt grønt lån, som vi da skal bruke på, kan bruke på enten på finansieringen av to av våre vekstinvesteringer. I fjor så var det første året også, vi rapporterte til CDP, som et ratingbyrå for bærekraftig produksjon. Og da fikk vi karakteren B, som den nest høyeste karakteren. Som det vi også godt fornøyd med, utifra at det første året vi rapporterte. Litt om vårt potensial i region Nord. All produksjon til Norway og Salmon nå i det vi kaller for region Nord, som i området fra Midt-Troms til vest, til og med Vest-Finnmark. Vi har økt vår fokus på region Nord, for vi tror at det den verdens beste område å produsere laks i. Vi hadde en liten driftsenhet også utenfor Haugesund, som vi valgte å selge da, i slutten av fjoråret. Vi har fokus på å vokse og utnytte den organiske vekstpotensialet vi har, og som sagt så det 50 000 tonn som den første milepælen vår. I Nord-Norge så det meget gode miljømessige forhold til å produsere laks, både på tradisjonell vis, men også offshore-messig. Vi har to store investeringsprosjekt som vi skal komme nærmere tilbake på, som da et nytt settefiskanlegg for selskapet og offshore farming. I og med at vi i Nord-Norge, så forventer vi at i det lange løpet så skal vi ha en lav produksjonskostnad sammenlignet med næringen for øvrig i Norge. Her, figuren her viser en rapport som Kontali Analyse har laget over lønnsomheten til norsk lakseoppdrettsnæring med en EBIT-margin. Hvis man deler Norge da, i tre områder i Nord-Norge, Midt-Norge og Sør-Norge, så ser man at i de tre årene som omfatter rapporten her fra 2016 til 2018, så har lakseoppdrettsnæringen i Nord-Norge hatt den klart beste lønnsomheten. Og derfor så vi veldig fornøyd med at vi har 100% av vår virksomhet i Nord, og som gir oss da et godt grunnlag til at vi skal ha muligheten til å være et av de mest lønnsomme lakseoppdrettsselskapene i Norge. Det med at lakseoppdrett er mest bærekraftig i Nord-Norge blir også underbygd av myndighetene gjennom trafikklysveksten sin. Hvert annet år så fargelegger norske myndighetene Norges karte i rødt, gult og grønt. Delte kysten i 13 forskjellige produksjonsområder. Og hvor hvis man får fargen grønt, så kan man vokse med 6% annethvert år. Nord-Norge, det her andre gangen de har fargelagt i Norge, og begge gangene så Nord-Norge godt representert med å ha grønnfargen. 1% av den 6% veksten ble solgt i en fastpris i år, og resten av den 5% av den 6% veksten skal da auksjoneres ut i august i år. Og derfor igjen, Norge og Salmon godt fornøyd med å være i Nord-Norge, at vi har en posisjon til å kunne være med å ta del i den videre veksten og i Norge ytterligere vekst. Så litt om våre vekstprosjekter.
Det kan vi dele inn I tre. Det Arctic Offshore Farming, og så det et nytt smoltanlegg, og så det Arctic Fish på Island. Først litt om vårt nye smoltanlegg. Det strategisk lokalisert midt da, I vårt produksjonsområde I Nord-Norge, som gjør at vi vil ha kort transportdistanse fra settefiskeanlegget og ut til våre lokaliteter. Det vil da øke den biologiske sikkerheten når man kutter ned transportveien for transportdistansen for smolt. Samtidig så forventer vi at vi skal få en bedre kvalitet og større smolt gjennom det nye settefiskeanlegget. I tillegg så forventer vi jo at vi skal optimalisere timinga med å sette ut smolt som en timing som passer vår drift I sjøen bedre enn det som vi har klare å få til med eksterne smoltleverandører. Som igjen vil medføre at vi utnytter vår MTB bedre gjennom året og produserer mer, samt vi får da redusert produksjonskostnad. Det her settefiskeanlegget det under bygging. Det skal bli et av verdens største og mest moderne smoltanlegg. Vi har en lisens per dato på å produsere opp til 10 millioner smolt og med opp til 400 gram. I anlegget. Vi forventer at anlegget skal levere sin første smolt til en lokalitet I sjøen neste høst. Men det tar jo litt tid å produsere laksen, så det jo først I 2023 da, vi vil slakte fisk som har blitt produsert på vårt eget settefiskanlegg. Så det andre investeringsprosjektet vårt, det Arctic Offshore Farming. For to år siden så fikk vi tildelt utviklingskonsesjoner til samlet I underkant av 6000 tonn I MTB. Og utviklingskonseptet vårt et oppdrettsmære mye større enn I dag, som konstruert for å tåle tøffe værforhold. Den kan ligge på lokaliteter med mye større bølgehøyde enn dagens utstyr ligger. Og vi tror at det fremtiden for den norske oppdrettsnæring. Skal næringen vokse mer, så det viktig å kunne ta I bruk nye og gode lokaliteter, som også kan opprettholde og distanse mellom andre lokaliteter. Her vil jeg kunne utnytte sjøarealet I Norge på en bedre måte enn det dagens utstyr gjør. Vi holder på å bygge to slike merder. Den første mæra forventer vi skal være på lokaliteten og den første fisken satt ut I mæra I høst. Den andre mæra litt forsinket som følge av covid-19 på verftet, men den blir da satt ut litt senere. Det siste investeringsvekstprosjektet vårt Arctic Fish på Island. Det et selskap som vi eier 50% av. Det har 11 000 tonn I lisenser I dag, men vi har mange søknader inne, slik at potensialet her med de søknadene vi har nesten 29 000 tonn I lisenser. Vi satte ut lakseoppdrett på Island, nytt for Island. Vi satte ut den første laksesmolten I 2017, bare 800 000 stykk. Den startet vi å slakte på I første kvartal I fjor. I 2018 så økte vi og satte ut 1,8 millioner, og I 2019 satte vi ut 2,7 millioner smolt. Da har vi satt ut smolt som vi kan utnytte de lisensene vi har på 11 000 tonn, slik at nå fremover så vil den flate ut smoltutsettet til vi får nye lisenser, noe som vi forventer. Det vi også glad for, det at vi har et nytt moderne settefiskeanlegg på Island med resirkuleringsteknologi, samme teknologien som vi nå holder på å bygge I Nord-Norge selv.
Og det viktig, tror vi, for å lykkes på Island, det at vi har, kan produsere en smolt med robust smolt med god kvalitet, slik at den kan prestere godt I sjøfasen. Vi holdt I Vestfjorden, der det ene område, det to områder på Island lov til å produsere. Vi har to oppdrettsselskap I Vestfjorden, så det nok så enkelt å koordinere og samarbeide mellom selskapene. Så her vekstgrafen vår på nytt, og da at vi forventer at når vi har I utviklingsfasen så får vi til å utnytte utviklingslisensen på så like godt som en vanlig lisens. Da kan vi kanskje slakte cirka halvparten av hva vi kan på en vanlig lisens. Men når utviklingsperioden ferdig, så kan man konvertere det til en vanlig lisens, og da, når man kommet dit, da forventer vi at vi kan være potensialet på å slakte minst 50 000 tonn. Så og I tillegg, når man nå får optimalisert mer drifter på sjøen som følge av vårt eget smoltanlegg, så mener vi at absolutt det realistisk å kunne slakte 50 000 tonn med de lisensene vi har I dag. Sånn kjapt litt om hovedpunktene fra første kvartal. Vi fikk en operasjonell EBIT på 75 millioner I første kvartal. Produksjonskosten var høy I kvartalet, noe vi ikke fornøyd med, men den fisken som vi satt ut I sjøen I 2018, den har ikke prestert så godt som normalt, slik at produksjonskosten på den generasjonen høy. Vi forventer at produksjonskosten på den fisken vi satt ut I 2019 skal bli gå ned. Og den fisken vil vi begynne å slakte på I september og utover senere. Vi I en vekstfase, og det viser jo egentlig at biomassen vår I sjøen, den over 7100 tonn høyere enn den var utgangen av første kvartal I fjor. Det vil si 38% mer fisk I sjøen hadde vi ved utgangen av kvartal I år sammenlignet med samme kvartal I fjor. Og vi svært godt fornøyd at Arctic Fish klart å oppnå en operasjonell EBIT på 16 millioner I kvartalet, og en EBIT per kilo på 18 kroner og 47 øre. De fortsatt I en oppstartsperiode, men det lover godt fremover. Produksjonen I sjøen på Island med produksjonskosten ikke så forskjellig fra Norge, men fortsatt så betydelig høyere brunnbåt- og slaktekostnad på Island sammenlignet med Norge. Covid-19, det har vært, kan vi meddele at vi ikke har hatt noen sånn vesentlig innvirkning på vår drift I kvartalet, og det heller ingen av våre ansatte som har blitt påvist smittet av sykdommen. Hvis vi kikker på noen av tallene, som sagt, så operasjonell EBIT per kilo ble på 16 kroner og 53 øre. Lakseprisen I første kvartal var god, høy. Den startet meget høy I starten av året, og var også grei laksepris gjennom februar, men mars ble påvirket av covid-19-hendelsen. Som begrenset litt tilgang til markedet I en periode. Slaktevolumet I første kvartal var på 5400 tonn, 22% lavere enn I fjor, og det var solgt volum var på 17900 tonn, som var 22% lavere enn I fjor. Vi har en solid egenkapitalandel på 71,5%, Netto rentebærende gjeld økte med 250 millioner I kvartalet, og det jo som følge av våre vekstinvesteringer, og at vi kjøpte MTB fra myndighetene. Litt sånn, vi skal se litt inn I glasskula fremover, så
historisk så har jo den globale slaktevolumet hatt en årlig vekst på 6%. Det man ser det at når man kommer til 2014 så flater årlige slaktevolumet globalt ut og når man kom til 2014 så utnytta verden de lisensene som der I dag på tilnærmet komplett en stor grad da. Og som følge av det så har jo da lakseprisen vært fantastisk høy de siste årene, spesielt siden 2016 og forventer jo egentlig nok så stabil laksepris fremover som følge av begrenset global vekst I slaktevolum fremover. Og derfor så jo har vi godt fornøyd med at når resten av verden har begrenset vekstmuligheter, så har vi fortsatt et betydelig organisk vekstpotensial. Kontali Analyse spår da 4% globalt vekst I slaktevolum neste år, 3% fra Norge og 5% fra Chile. Samtidig sammen de to landene utgjør ca. 80% av det globale slaktevolumet. Hvis vi ser på vårt slaktevolum så det litt lavt I første kvartal, påvirket av at vi I en vekstfase. Andre halvår så forventer vi å slakte over 25 000 tonn, så til sammen da 37 000 tonn I år. Vi har sikret, gått inngått fastpriskontrakter på 25% av volumet som skal slaktes de siste tre kvartalene, hvorav 40% da for andre kvartal. Noe som til priser, en fastpris som betydelig høyere enn det som har vært spotprisen nå I siste, en kan si hit I andre kvartal. Så derfor så vi godt fornøyd med at vi har 40% som prissikret da i andre kvartal. Så det var en kort presentasjon av NRS, så... Da skal vi komme tilbake til spørsmål og svar etterpå. Det skal vi. Takk for gjennomgangen, Ola. Og så tar vi en kort pause nå, og så kommer vi tilbake med en litt mer utfyllende Q&A-session. Okay.